Hallo, Forst når vi her, og i dag vil jeg bare gi en liten shoutout til meg selv. Jeg vil bare gi shoutout til en graphics-kanal jeg startet. Jeg lager ikke gratis ting. Jeg selger intro for 5 euro, det er sånn 40 kroner. Men ja, jeg vil bare gi en shoutout, så gjerne sjekk ut den kanalen, så snakkes vi folkens. Ha det bra.